Oké, okay, vervaag bord uitzetten. Brasile. Det holder ikke bare å være pen, vet du, Jappen. Klaus, du klarer ikke å snikke deg under det her. Tio ute. Ja. Klaus, du klarte ikke oppdraget, og derfor så må du sove ute i natt. Hæ? Hva er det? Frokost TV på NRK 1.